Så i klesvideoen min så sa jeg jo at jeg skulle vise dere, eller eventuelt at dere skulle bli med meg når jeg skulle kjøpe meg klær. Jeg var i går på Fretex. Jeg glemte helt av film etter jeg gikk ut av Fretex, så tenkte jeg... Oi. Og uansett, jeg hadde med meg kameraet, men jeg hadde glemt å sette minnekort i det, så det, telefonen min vil ikke filme ordentlig, så det hadde ikke gått uansett. Først så vil jeg vise dere denne. Det står I'm just here for the food, og det er glitter her. Dette er årets juletopp. Jeg kan ikke si juleganser, for det er ikke en ganser, obviously. Denne er fra ASOS. Jeg bestilte den i forrige uke, og den kom i dag, så det gikk veldig mye fortere enn jeg trodde. Merket er New Look. Det har jeg faktisk hørt om før. Jeg bare prøvde den nå fordi at jeg hentet den på posten, og jeg ville se hvordan den så ut. Så det er bare helt svart vanlig t-skjorte. Veldig lett i stoffet. Den er så tynn og deilig. Jeg har størrelse 38, og den passer egentlig perfekt. Ikke sånn her super, super tight, men heller ikke stor. Og ja, som sagt, det er glitter her. I love it. Åh, jeg har nytt hår! Ja! Hallo! Det glemte jeg å si ifra. Jeg farget det i går. Så først var jeg til frisøren, og så gikk jeg på Fretex. I noen lys så ser det bare brunt ut, men når det er ordentlig lys så ser du at det er ganske rødlig. I tillegg så fikk jeg med meg. Jeg fikk den ikke med meg, jeg kjøpte den med meg. Bare en sånn her. For å friske opp, og denne er ganske sånn copper-oransje. Copper Gold heter den, så da kommer det sikkert å bli litt mer knæsjt etter hvert. Jeg er veldig fornøyd. Jeg føler jeg har klippt meg. Jeg føler både at jeg har klippt meg, men også at jeg har fått mer hår. Så jeg gikk gjennom Fretex. Jeg hadde egentlig ikke, som hver gang jeg går inn på Fretex, har jeg egentlig ikke trua at jeg skal finne noe. For jeg kommer inn dit og bare blir sånn her overwhelmed, overvelma, over? Ja, overwhelmed. fordi at det er jo så mye farger og så mye greier der, fordi at alt henger bare en og en type. Det er ikke sånn som i vanlige butikker, at det henger etter, ja, at det er mange ting som ser helt likens ut. Veldig ryddig, de har nettopp flyttet den butikken, eller nettopp, men ganske nylig. Og jeg likte den veldig bra. Lokasjonen er perfekt midt på torget på Ibyen. Mye, mye bedre enn der det var før. Først er det denne genseren. Den ser jeg originalt fra Cubus. Den har helt sånn stram her nede. Og så er det sånn stripet, veldig tjukt stoff. Stripet, høy hals, men den er ikke helt sånn trang. Det er enda litt plass her. Her er sminken min fra i går. Så her kan jeg ha... Jeg likte den best egentlig at jeg har armene ned, men man kan jo selvfølgelig ha de... Sånn her at de blir litt større. Og så er den ikke helt sånn cropped, men den er ikke veldig lang heller. Og litt sånn baggy. Den koster vel 49, tror jeg. Andre er denne buksa. Kan gjøre sånn her, sånn at man ser litt bedre. Så fin, helt tight. Det er i størrelse 36, og jeg tenkte sånn, kan godt hende den ikke passer i det hele tatt. Men det gjorde den. Den er eneste som ikke er... som er ikke elastisk, er akkurat det bandet her oppe. Resten er kjempetøyelig. Ikke noe lomma, ikke bake. Her er bare tullelomma. Rumpa mi ble veldig fin i den her. Boom. Og man ser litt lengre ut med den stripa her. Som du kan se, den er litt lang. Det er glidelås her nede, en sånn liten. Kommer jeg garantert aldri til å bruke. Men jeg bretta den opp litt, så jeg vurderer å legge den opp. Men vi får se. Men jeg tror jeg skal ha det her på meg på jobben under jeg får. Dette er dagen etter på morgenen, som du kan se. Da jeg prøvde buksa, så sa jeg sånn, ikke noe lomma, bla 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 bla. I går hadde jeg på meg på jobb, og mens jeg gikk inn på City Nord, se det for deg, så bare holdt jeg på siden. Jeg tror jeg hadde vært på do, så var jeg ikke helt tørr på hendene etter jeg vasket hendene. Så bare holdt jeg på siden. Og tror du ikke jeg fant glidelåsa, så det er faktisk lomma på buksa. Breaking news. Ja, nå er vi direkte ifra min gang. Den er så stor. I og med at denne videoen, er litt sånn klesrelatert, litt sånn her rydding, så tenkte jeg å ta dere med når jeg skal rydde i gangen. Her er skoene mine. De skoene jeg bruker på så å si daglig basis. Vises ikke, jo der. Sett jeg bare her i gangen, og så har jeg resten av skoene mine i skapet.
akkurat nå så føler jeg det veldig rotet. Rett og slett fordi at, ja, som sagt, jeg setter de skoene jeg bruker ned, og så står det til her. Så jeg tenkte å gå igjennom og eventuelt legge opp de jakkene og cardigan som er mer vår og sommer. Disse skoene elsker jeg. Se nå. Problemet her er at jeg har brukt de kanskje 5 ganger, og sikkert 3. gangen jeg brukte de, så for den her av, den firkanten der. Jeg har hatt en hel sommer på å gjøre det, for jeg kjøpte det her sommeren for det igjen for 1,5 år siden. Men jeg har ikke gjort noe med de, men jeg har ikke aktivt letet heller. Så jeg skal i løpet av en eller annen gang se om jeg finner en sånn her. Det må jo finnes. Men i hvert fall, de her skoene er litt sånn her på prøvetid. De setter vi helt inn igjen. De her skoene er mer sånn her, gå lett på butikken, skal gå på besøk til noen. Ikke noen fine sko, men de er sykt lett og ekstremt gode. De er også sånn sommersko, så de setter vi også her baken. Det var bare eggene mine som var ferdig kokt. Neste her har vi også veldig sånn fine sko, men ganske sommerlige. De er jo i skinn og ja. Men jeg bruker de noen ganger på jobb på Vita, og hvis jeg skal pynte meg å ha lave sko. Sykkelskoene mine, det her er til utesykkelen. Så disse bruker jeg jo ikke nå, for det er snø, og jeg sykler ikke på snø. Disse skoene er også veldig sånn pyntesko. De er høllige, sånn de er veldig åpne her og her. Sånn at de er jo ikke veldig bra til vinterpyntesko. De er mer vår- og sommerpyntesko. Jeg vil at det skal se rydde ut, jeg vil ikke bare, selv om det er plass her, så vil jeg at det skal se pent. Så har vi disse skoene. For det første så har jeg tatt av lissene, fordi at Dr. Martens skoene mine, som jeg bruker nå, de spiser lissene. Uansett så har jeg, dette er det eldste plagget, eller greiene jeg har. Disse kjøpte hun mamma og pappa til meg, til jeg skulle på leirskola i 7. klassen. 2004? Jeg tror det var i 2004 eller 2005. Til å være så gammel så ser de så fine ut, men jeg bruker de aldri. Jeg synes de er for klumpet, og til å være sånn fjellsko, eller sånn tursko, så er de veldig glatt. Så de er dritglatt å gå på berg. Her er det garantert noen som bruker størrelse 39, som kan få bruk for de, så de går til Fretex. Her har vi, de her er så fin! De her kjøpte jeg for 2 år siden, ja. Og er det eneste par jeg har som har ordentlig hæl, sånn stilett hæl. Og det er skikkelig stilett hæl også. Oi! Jeg hadde stein i de. De her kommer til å være i lommet der det pynte sko som jeg også kan bruke om vinteren. Siste her har vi en skikkelig, skikkelig sommersko. Det er en sånn, man kan jo bruke det hvis jeg pynter meg. Sorry. Men de er alt for åpne til det, og det skjer ikke. Oi, det var litt skjettent her. Vi gidder ikke å gjøre det, og gjøre noe med det nå. Disse Timberland-skoene fikk jeg også av Maren, da jeg, hun gikk, visste meg litt klær og sko hun ikke ville ha. Og da fikk jeg kava 5 plagg og disse skoene. Og det er grunnen til at jeg så lett kvittet meg med de andre turskoene. Det er fordi at de her er, for det første, ikke kjempeglatt. Det er Timberland-sko, det er Gore-Tex, det er, de er lav. Så jeg føler jeg har mer kontroll på ankelen. Så har vi det som står i skapet her nede. For det første, veldig, veldig, veldig sommersko. Så har vi disse her høyhælene. De har jeg også fått. De fikk jeg også Solveig før sånn lenge siden. 3 år siden, tror jeg. Så disse bruker jeg. Støvlene mine, de bruker jeg ikke så veldig ofte, men en gang iblant. Vi setter støvlene inn her. Høye sneakers. Det er høy, en sånn platå inni her. Kunne sikkert ha brukt det i vinteren, men det her, de bare lys vår, sommer, kanskje høst. Siste par skoene som står her nede. Dr. Martens skoene mine, som er de vanlige, originale. De er bare skinn, ikke noe fôr, ingenting. Her er hælkappen ødelagt på begge. Lurer på hvis jeg klipper bort, for hælkappen er liksom, den ligger og ødelegger livet mitt. Lurer på hvis jeg klipper bort
den og kjøpe en ny hælkappe om det blir bedre. Så har vi det som står på gulvet her. Dette er også sånne typiske sko som hvis jeg skal pynte meg litt, de er veldig kjent da, Drama Wasby. Eller så bruker jeg de også på jobb, på Vita. Disse Nike-skoene har jeg jo brukt så å si et siden jeg kjøpte de i sommer. Disse bruker jeg også veldig mye på jobb. Sammen med de her, i fjor vinter så hadde jeg disse stående på jobb. Sånn at jeg slapp å drive og ta med meg, fordi jeg bruker vintersko nå. Men fargen kan hende ikke passe til alt, så da vil jeg heller kanskje at jeg setter Nike-skoene på jobb. Disse setter vi inn. Så har vi vinterskoene mine, som jeg bruker hver dag nå. Det er også Dr. Martens. Men de er fora, og jeg elsker de. I fjor, jeg sa i forrige video at jeg kjøpte kun adventskalender på Black Friday, men i fjor kjøpte jeg også disse på Black Friday. Jeg hadde et par akkurat likens fra før av, men ja, der hadde sålen knekt hele greia under her, så jeg ble pissvåt hver gang jeg gikk ut. Jeg kjøpte akkurat likens, og jeg elsker de. Det eneste dumme er at de spiser opp lissa. Jeg tror de er veldig spiss i høllene her. De er ikke noe vits å sette i skapet engang. De står på gulvet. Joggeskoene mine, de bruker jeg jo heller ikke. Jeg er jo ikke så ihuga at jeg jogger ute nå når det er vinter. Det er kun når det er avbært at jeg gidder å jogge ute. Så de kan jeg egentlig bare sette inn. Vi har kroksen også, men de bruker jeg egentlig bare inne og ute når jeg skal gå med søpla, men ikke nå når det er vinter, så de setter vi inn. Så er det tid for å takle jakkene. Ta ut de som er sånn, så jeg kun bruker om sommeren og om våren. Sånn, og da er det faktisk kun stamina-jakka, boble-jakka, cardigan som henger her. Det er mye ryddigere her, og ting er ikke bare kastet opp. Så det var del 2 av klesvideoen. Det ble ikke så veldig mye shopping, men det var hele poenget at selv om jeg rydder ut klær, så skal jeg ikke få inn så veldig mye mer. Så takk for at dere så denne videoen. Neste gang vi ses er om veldig få dager, for det er vlogmas! Jeg har lagt ut på Facebook-gruppa mi. Husk å like den hvis du vil følge med litt. Den heter bare Kiara Tiara. Facebook-gruppa, Facebook-sida. Og jeg spurte om dere har noen ideer, eller noe artig, eller juleting dere vil at jeg skal gjøre. Legg en kommentar i kommentarfeltet hvis du har et eller annet du vil at jeg skal gjøre i løpet av de 24 videoene jeg skal legge ut. Jeg skal legge ut 24 videoer på en måned. Og det kommer ikke til å bli en vlogmas uten at jeg har noen problemer med Mac-en min, problemer med Final Cut eller noe sånt her, så get ready for it! Så vi ses igjen på lørdag 1. desember. Ha det!